hjertelig velkommen til kanalen min og til den bullet journal-videoen her for måneden mai. Jeg kommer helt først her til å bla gjennom måneden som har gått, sånn at dere får se hvordan den er ferdig innfylt. Måneden april var en veldig fin måned i bullet journal min. Jeg elsket virkelig oppsatte. Jeg likte fargene og designet, og den var også veldig funksjonelt, og jeg lærte litt om hvordan jeg liker oppsatte, som jeg da kommer til å ta med videre inn i neste måned, som jeg nå skal sette opp i lag. Så vi kan egentlig starte med fremsiden som vanlig. Jeg går inn med min Tombow Brush Pen i denne måten her, da, fargen som er en litt sånn lilla farge. Jeg kommer til å linke ned i infoboksa alt av penner som jeg bruker, og skrive hvilke farger som jeg bruker i brush pen og sånn. Så hvis det er noe du lurer på, så finner du det nede i infoboksa. Etter jeg da har skrevet opp mai, så går jeg da over med en sånn sort fineliner, rett og slett for å ramme inn litt på en måte overskriften, og legge litt skygge på den, for å gjøre den at den på en måte popper litt mer ut på siden, men uten at den liksom blir for mye. Jeg likte det veldig godt, og har brukt det i noen oppsett tidligere også. Så er vi over på det som egentlig vil vel si er månedens dekorasjon, men også kanskje månedens tema, som er rett og slett blomster. Jeg synes at det passer så utrolig godt nå når det begynner å bli grønt ute, blomsterne begynner å spire og komme opp, og det begynner å bli ordentlig grønt ute. Så jeg følte at blomster var det jeg hadde lyst til å ha den måneden her. Så jeg lager på en måte to blomsterenger, kan man si, helt nederst her med å lage en strek, og så tegner jeg bare masse forskjellige typer blomster, og det som er med blomster er at ingen blomster er like, så man kan egentlig tegne det litt slik som man vil, og variere litt med ulike typer sånn former som er egentlig veldig enkle, og jeg tar også og tegner inn noen grønne blader her og sånn, for å få litt mer variasjon til siden enn bare blomster, så jeg må si at jeg virkelig likte at hvordan det her nå ble til slutt, og at det på en måte er enkelt, men fremdeles veldig dekorativt og vårlig. Så er vi over på månedens coat, og her skriver jeg rett og slett bare inn med brushpennen, både noe med blokkbokstaver og noe med kalligrafi. Jeg klarer til og med å bomme litt når jeg skal skrive. Jeg klarer å glemme en dobbel V, så jeg tar rett og slett også og viser dere hva jeg pleier å gjøre hvis jeg gjør noe feil. Jeg pleier å klippe ut noe, eller en side fra bakerst i boka, og telle opp hvor mye plass jeg har å skrive på. Skriv da det jeg har skrevet feil på nytt, sånn at jeg da kan klippe ut og lime det over, og man ser at det er en feil der, men samtidig ikke, med tanke på at man har liksom dekket over det. Så jeg føler at det her nå synes mindre enn om jeg skulle gått over og prøve å fikse det som jeg har skrevet feil da. For å få coatet til å på en måte komme litt bedre frem på siden her, så går jeg da over med en fineliner og skriver på der jeg har skrevet blokkbokstaver, så skriver jeg bare over. Mens på der jeg har skrevet med kalligrafi, så går jeg inn med samme teknikk som jeg brukte på overskriften, rett og slett for å få de ordene til å komme litt mer frem. Det var jo også en litt av grunnen til at jeg skrev det med kalligrafi, fordi at jeg ville at det skulle komme litt mer frem i forhold til det som var resten, og månedens coat er da «You got to keep going to keep growing». Jeg følte at det passer veldig fint med tanke på at det er blomster som er månedens tema, og det er på en måte den måneden her jeg kommer til å ha alle mine avsluttende eksamen, så jeg følte jeg trengte litt motivasjon med en gang jeg oppnår bullet journal min nå der siste uken da, så kom jeg her. Så tar jeg og går inn med en Tombow Brush Pen i gul, rett og slett der jeg har plass til å på en måte fargelegge midten av blomsten, og går også inn med en
grønn børspenn for å fargelegge det som er grønt, da, for å få skilt hva som er det grønne og hva som er blomster. Så går jeg inn og legger på noen ekstra detaljer som litt konfetti rundt meg og tegner også opp noen par litt sånn flue som flyr rundt blomstrene og litt pollenstøv, rett og slett, for det hører meg med. Og med det så er rett og slett framsida og coatsida ferdig, og må si at man får virkelig vår stemning av den siden her. Det er i hvert fall jeg. Så er vi over på kalenderoppsettet. Den her nå setter jeg opp på vanlig måte. Setter den opp faktisk på samme måte som jeg gjorde forrige måned. Jeg må si at det å ha habit trackeren og mood trackeren på kalendersiden, det har nesten vært litt revolusjonerende, vil jeg si, i bullet journalen min, rett og slett, fordi den siden her er en side som er besøke noen par ganger i løpet av en dag, og når jeg da har moodtrackeren og habittrackeren inn på samme side, så blir det liksom litt påminnet om at jeg må både fylle den ut, inkludert at jeg får en liten ekstra påminnelse om hva som er mine habit, altså vaner som jeg ønsker å gjøre, så man blir liksom litt ekstra motivert og får en liten påminnelse om at de bør gjøres, så det er noe jeg har tatt med meg videre inn den måten her, så helt nederst på siden her, så lager jeg da en mood og habit tracker, veldig enkel en, veldig enkel å fylle inn, veldig oversiktig vil jeg si, og går også inn og gir litt sånn ekstra detaljer til overskrift og sang. Jeg har også en plass på siden her hvor jeg kan skrive da de månedlige to-do-listene mine, rett og slett ting som jeg får lyst til å få gjort i løpet av måneden, men som ikke har noe spesifikt dag, inkludert da notater hvis det er noe jeg må notere i forhold til at jeg må huske noe eller tenke på noe til neste måned. Jeg har også dekorert litt siden her. Så er vi over til neste side, og det her nå er side som ble introdusert i min forrige video. Det her nå er min check-in-side og braindump-side. De to sidene her er skal være veldig funksjonelle egentlig, eller det blir det. Veldig funksjonell i hvert fall. Check-in-sida var jo en plass hvor jeg kan skrive inn og reflektere litt over hvordan jeg har det. Det er rett og slett tre forskjellige kategorier jeg fyller inn i. Det er body, mind og goals. Body går rett og slett på min fysiske helse. Mind går på min psykiske helse, og goals er hva jeg har lyst til å på en måte oppnå den måneden her, så jeg virkelig likte at jeg får en side med alt på en plass, og får på en måte reflektert litt over hvordan man både har det og blir litt mer bevisst på at det er viktig å ta vare på seg selv. På braindump-sida så er jo det bare at jeg har masse plass til å skrive opp eventuelle tanker som kommer opp, eventuelt bare en plass å rett og slett lempe det jeg har oppe i hodet mitt. Så er vi over på det ukentlige oppsettet, og den her nå er egentlig ganske lik den som var i måneden april. Eneste jeg har gjort er at jeg har på en måte gjort boksene litt mindre, rett og slett for å få plass til å tegne blomster. Nederst på siden her, det her nå er et oppsett som har funket helt fantastisk de siste ukene, og jeg kommer nok til å fortsette med det. Det kan være at jeg kommer til å endre på litt ting i den måneden som kommer nå, med tanke på at vi er snart ferdig med undervisning. Så vi er på en måte kommer til å bare lese selv, og da kan det være at jeg trenger andre oppsett enn det her nå, for det er ikke så mye som man trenger å holde styr på hva som skjer, men jeg synes i hvert fall at
det oppsettet har funket veldig fint, så jeg kommer til å fortsette med det i hvert fall de ukene jeg har undervisning, og så får vi se neste måned hvordan jeg har gjort det. Så da er det litt grann blomster og litt sånn på nederst her, og ellers så er da hele bullet journalen min satt opp for måneden mai. Jeg håper dere likte videoen. Om dere gjorde det, husk å gi videoen en tommel opp. Gjerne abonner på kanalen min om du ikke har gjort det før, og har lyst til å få med deg senere videoer. Og så tusen takk for at dere så på videoen, så håper jeg vi snakkes igjen i min neste video. Ha det!